Det var sykt lenge, da. Det er snart 3 år. Da det kommer nerver av folk som syk. Da får jeg signal i min egen kropp. Som gjør at jeg kan hjelpe folk. Jeg vet bare ikke hva jeg skal gjøre, for det bare gjør så vondt. Mm. Oi. Hæ? Ja. Behagelig. Og snu andre veien. Og så hit. Lettere? Ja. Det var godt. Ja. Hvordan gjorde du det? Den var stiv til morgenen i dag. Hva? Den var stiv til morgenen i dag. Ja. Og det har den vært i 6 år. Lenge. 6 år. Hadde jeg ikke vært mann nå, så hadde jeg grått i. Jeg kjenner ikke. Jeg kjenner ingenting. Spiller du piano? Litt, ja. Skal du spenne opp med? Ja. Det ikke noen tryllekunstner, sånn. Det vil være naturlig for folk. Naturen, det kan vi se alle oppe i fjellet. Da ser vi det ikke vakkert. Men det fineste som er skapt, det skjer ut. Og det er mennesket.